Jeg tenker tilbake på de underlige dagene dypt inne i regnskogene i Venezuela og Brasil. Canaima-indianeren Thomas, som stillferdig berettet de utroligste historier ved leirbål om kvelden, etter at pirogen var trukket i land. Historier om selvaen, den store jungelen som nå er i ferd med å ødelegges. Jeg husker de mange samtalene over et glass rom på baren Stalingrad i den fattige kystbyen Cumana. Her verserte fremdeles teorier om hvor det ble av den legendariske engelske kapteinen Percy Fawcett, som for over 50 år siden ble sporløst borte i jungelen syd for elven Singu på jakt etter gamle kulturer. Fawcett, som selv hadde navngitt over 100 genuine indianerstammer. Av disse er det knapt 10 som eksisterer i dag. Volden mot regnskogene og dens innbyggere er ufattelig. Virkeligheten er verre enn noen roman kan formidle, og konsekvensene er det ikke gitt noen å begripe. Jeg gjør oppmerksom på at jeg i denne boken bevisst blander portugisisk og spansk sammen med lokale ord og uttrykk. Dette for å unngå fokusering på ett bestemt land eller område i den verdensdelen store deler av handlingen er lagt til. Navn på forskjellige dyre- og plantearter er autentiske. Straumen, 22.11.1988, Gert Nygårdshaug. Kapittel 1. Hvitt som kokosnøttens kjerne. Magnoliaåsen sydøst for landsbyen lyste gyllengrønn i den lave kveldssolen, og den milde, fuktige, nesten umerkelige brisen førte med seg den litt bitre duften av canforeira, kamfer. Midt oppi alt det grønne tronet jacarandatrærne i full blomst, de lignet porselensblå fyrtårn som lokket til seg alle fugler fra sopilotes og kolibrier til tukaner med nysgjerrige nebb. En sverm statiras, sitronsommerfugler, lettet fra sitt ly etter den kraftige, raske ettermiddagsskuren og fløy innover landsbyen, lokket av de sterke duftene fra blomster og grønnsakstorget. Det var hett, og det dampet fra jungelen.